Yes, da er det ny morgen, nytt hotell. Det Scandic, syv søstre, Sandnessjøen. Du sier på en måte at det det villeste hotellet eller hotellrommet hver gang. Men jeg synes liksom at det ene overgår det andre hele tiden da. Altså sånn som, det her jo rommet. Rommet her, det her jo et hotellrom. Dette her et hotellrom. Men så har jeg fått en hel leilighet alene. Jeg tror at alle de rommene i den øverste etasjen her, så tror jeg at alle rommene syv søstre, den fjellkjeden med de tindene. Og det tips da som jeg har til Scandic i Asker, som jeg tenkte litt på da, det jo nettopp det at man har et litt sånn fjellkonsept på toppen. Asker ligger på en måte midt i en sånn stor fjellkjede det også, og det kunne på en måte gjenspeiles litt på Scandicen i Asker da. Så det bare sånn vennlig tips fra meg da, nå som jeg på en måte har vært innom og bodd litt her og der og sett litt på forskjellige steder og sånn. Så foreslår jeg at Scandic Asker lager til noen greier på de øverste rommene. At liksom, ja, du skal bo på Skaugumsåsen, ikke sant? Eller at liksom, ja, du skal bo på Bergsåsen. Altså det rommet jeg bodde på, så man jo både Skaugumsåsen og Bergsåsen, så det vært perfekt. Da det litt sånn kult å si når man på byen da. Hvis man bor i Asker og på hotell i Asker og bor på Bergsåsen, og så ute på Lancelot for å ta seg en liten bjef ned i nebbe, så det kan være litt stas da, og si liksom at jeg bor på Bergsåsen, da, bort på Skandiken, bor på Bergsåsen, så skjønner alle at det det på toppen, og det mest sannsynlig et litt heftig rom da, eller kanskje til og med en leilighet sånn som her. Men la oss nå ta en liten roomtour da, eller leilighetstour. Her har jeg sovet, og det kan man jo se, for her ser det jo ikke ut. Det et stort og fint speil. Jeg har jo lyst på sånn her speil i min nye leilighet. Så det jo ut sånn her, da kommer man til gangen her, og så det svære stua. Fantastisk vakkert, og så sentrum ser man jo innover her, så det jo en by liksom. Det jo en by dette her. Man kan være en gjeng her, man kan lage digg mat. Ja, så ja, det her nesten som det der minner faktisk litt om Huldreveien. Og det man gjør da når man bor i Huldreveien, det at man står sånn her på veranda på balkongen, så står man sånn, så liksom bare så ser man på livet og prater litt med de som går forbi og sånn da. Saltfjellet, langs det som kalles for blodveien. Det jo krigsminner og minnestøtter og alt sånt hele veien bortover her. Fordi jernbaneovergangen her, den ble bygget av sovjetiske krigsfanger. Og jeg har stoppet og sett på flere av de, men det en spesiell leteretter. Det ikke så lett å finne. Den ikke merket på kartet. Det ikke en egen parkeringsplass, det ikke noe skilt. Men det et minnemerke, eller i hvert fall restene, av et minnemerke som jeg har veldig lyst til å se. Jeg tror det jeg leter etter det som titter opp der. Jeg tar sjansen på å prøve å krysse over snøen. Høres ut som en jævlig dårlig idé da, men jeg tror ikke det lurt, ass. Elva går jo rett under her. Ja, det her. Det må være det her. Ja, ja, det det her. Dette det jeg har lett etter. Wow! Dette her altså det restene av et minnesmerke over falne russiske soldater som ble drept og gravlagt her under krigen. Minnemerket ble sprengt av norske myndigheter, så russere, det man kanskje da antok at skulle være russiske spioner, de skulle ikke kunne komme til Norge ved å si at de skulle komme for å besøke dette monumentet. Så da ble det sprengt, og resten av det
ligger fortsatt her da. For øvrig så stod det to minnesmerker her. Ett for fallende russere, ett for fallende polakker. Og det minnemerket for de fallende polakkene, det har blitt flyttet, og det står borte på polarsirkelen på senteret der borte. Den lille haven der med stein, så er det så lattelig mye historie. Lattelig er det ikke, men det er alvorlig, bond alvorlig, men veldig spennende historie om vår historie og Europas historie og Saltfjellets historie. Og bare, det liksom, man sender skoleklasser Europa rundt for å se på krigshistorie, men man kan dra, opp hit, liksom. Du parkerer på parkeringsplassen, så følger du 200-300 meter. Der det en sånn kulvert, som alt det vannet som renner her, renner gjennom. Kulverten nesten rett linje, rett opp til minnemerket, og så det, tipper jeg, cirka 100 meter, kanskje 150. Så følg veien fra parkeringsplassen nordover til kulverten, og så går du fra kulverten og finner deg en løype opp til minnemerket. Mulig at det går en løype der også. Jeg så ingen. Jeg så ikke noen sti eller noen løype, men det er i hvert fall der. Og dette her tipser jeg om, fordi at jeg synes dette her er viktig. Her er det faktisk. Tenk, se her. Det gammel piggtrås. Dette her er vel... Er ikke dette her som heter armatur til lyspærer? Er det ikke dette her? Det ligger litt stasj i terrenget, ass, men det har jo vært arbeidsleir i terrenget. Så det er sikkert mulig å finne en del sånn rundt her. Kanskje det er et spennende sted å komme med metalldetektor. Enda mer. Det er masse piggtråd her. Ja, det er masse piggtrådrester her. Se her. Her også. Jeg tror at den plassen jeg står på nå, at det kanskje har vært, at det har vært sånn brakkeleir akkurat her. Lørdag formiddag i Fauske. Jeg på hotellrommet. Dagens hotellrom. Scandic Tour 2022. Ruller og går. Ja, det sikkert 40 kvadratmeter stort det rommet her. Pluss, selvfølgelig da, det jo 5. etasje helt på toppen, så det så klart også veranda. Det nesten bare litt deilig at det regn, for da kanskje jeg stopper litt mindre, men jeg har jo litt planer i dag også. Jeg skal, det er de tingene jeg mest lyst til å sjekke ut, er jo å finne restene av polarbanen. Men det regn, da kan man tillate seg å være litt på hotellet før man drar. Det som bra med at jeg på en måte har fått et rom med dansegulv, egentlig. Da kan jeg jo danse litt. Så har man her Sandnessjøen, det Dunderland, arbeidsatt, bla bla bla. Her har vi Fauske. Mellom Fauske og Narvik så har jeg fokus på Polarbanen. Lete ned traséer og tunneller. Kort fortalt så er Polarbanen Hitlers store togprosjekt om å lage jernbane hele veien opp til nord. Jeg leste en eller annen plass, jeg har ikke kilden på det nå, men jeg har lest et sted at det estimert da, av at hvis vi skulle gjort det samme i dag, så ville det tatt over 20 år, og Hitler skulle klare det på 2. Alt blir jo sikkert litt lettere når du har krigsfanger, krigsarbeidere, som du kan tvinge til å jobbe gratis for deg, så er det klart at da får man jo sikkert mye gjort da. Og nå har jeg da parkert på et sted som heter Gyltvik. Ligger vel en liten halvtime kanskje nord for Fauske. Og her har det vært både fangeleir, arbeidsleir, og det også tydelige spor her da i Gyltvik etter Polarbanen. Så jeg har lyst til å gå ut og se på det nå da. Det jo drittvær, så det suger jo litt, men på den andre siden så er det nesten sånn at den plassen her
Den klær jo på en måte nesten ikke solskinn, fordi det virkelig ikke noen solskinnshistorie dette her. Det en forlengelse av blodveien, og det er bare krigens absolutte, mest kyniske bakside. Det greiene som jeg skal titte på I dag. Jeg går ut og ser om jeg klarer å finne noe. Her det jo faktisk også satt opp en plansje. Og som dere vet, så elsker jeg plansje. Fangeleir, jernbane, krigsbinde, Gultvik. Tysk anleggsområde og fangeleir. Det to tunneller som gjennomdrevet. Det en på 364 meter og en på 94 meter. Nesten 500 meter med tunneller da, her nede, som tilhørende det som skulle bli Polarbanen. Sti ned. Ok. Jeg skulle hatt støvler. Jeg klissvått allerede nå. Shit da. Jeg får skifte etterpå. Se hvordan tunnelen har vært tenkt sprengt ut videre. Ganske heftig. Det et stort dyr liksom, som har blitt deva her. Har det blitt spist, eller? Hvordan dyr det som spiser så svære dyr ute her, da? Det bjørn, eller? Det ikke bjørn oppe I Nord-Norge? Her går traséen da, gjennom tunnelen. Og så kommer den bare rett ut her. Og så fortsetter traséen innover. Videre inn I skogen her. Det jo ikke lett å se. Det veldig rart og veldig, veldig rart å være her, altså. Rett langs banen her så går jo kysten, fjorden. Her ligger det faktisk jernbaneskrot. Her det jo faktisk en del av skinnet. Som ligger her. Her det faktisk piggtråd også. Shit, ass. Wow. Wow. Det masse. Det dritmye piggtråd. Se på det her, da. Det kult å gå på museum også, liksom, men det her noe helt annet, ass. Ruller med piggtråd. De har ligget trasha rundt her. 10 meter vekk fra traséen til Polarbanen. Det sikkert masse I den skråningen her. Det det her som traséen, vet du. Det ikke, går ikke inn I skogen. Traséen har garantert gått her på den fyllingen langs fjorden her. Du ser at det har gått en trasé her. Ja, det helt... Jeg synes dette her så spesielt, altså. Jeg tror jeg synes det ekstra spesielt, fordi dette liksom ikke noe som folk driver å få med seg. Det sikkert mange av dere som har hørt om Polarbanen, så jeg sier ikke at det hemmelig. Men den liksom litt, jeg synes det et underfortalt kapittel da, av norsk krigshistorie. Det noe jeg kunne tenkt meg å se en ordentlig, sånn, skikkelig sånn,
høybudsjettskrigsfilm om, så det jo Polarbanen. Jeg går i traséen nå. Det det her, den fyllinga jeg går på nå. Jeg tror dere ser det på kamera. Det fylt over sånn. Det bare fylt opp med stein fra tunnelene, tenker jeg. Fylt opp tvers over. Dette traséen. Dette her Polarbanen, det jeg går på nå. Her så ligger det gammel rustskrot. Det fra krigen. Det 80 år gammelt. Jeg så våt nå. Jeg har gått rundt, jeg vasset jo bare gjennom det der vannet inne på i tunnelene. Det jo bergvann liksom, det jo 4 grader. Jeg har veldig mange stopp da, sånn egentlig, underveis, for jeg har markert nesten hele Polarbanen på kartet mitt, så at jeg har punkter hele veien, og den vel nesten 13 mil eller noe lang, altså det ganske langt. Det liksom, det ganske langt strekke, så jeg kan ikke stoppe på alle, men ja, jeg klatrer litt sakte, men sikkert oppover mot nord. Så får vi se. Jeg tror ikke jeg skal liksom ut på et nytt sånn der traske rundt i våt buskas-prosjekt til. Eller gå rundt i oversvømt tunnel. Jeg tror det jeg ferdig med for i dag. Jeg ganske sikker på at det jeg går på nå en fylling. Okay. Nå kjenner jeg at jeg begynner å bli våt på beina igjen. Om et par dager. Eller det i morgen allerede, må tro? Eller det overmorgen? Altså, det i hvert fall når jeg i Alta. Så kommer jo Kristine Krig, som blir med siste runden opp til Nordkapp, og så blir hun med hele veien, tror jeg, ned igjen. Så det blir jo litt hyggelig. Og så ser jeg for meg at det kanskje blir litt mindre lok. Jeg skal i hvert fall forsøke å loke litt mindre når jeg har med henne. For det et eller annet med hvor mye lok man orker. Dette her lok, ikke sant? Skal jeg over her? Går det? Det noe som har gått. Det der et spor, liksom. Å, fy faen. Nei, det fortsetter bare. Det den store, våte dagen, dette her. Jeg tror ikke det her den mest spennende delen av Nordlandsbanen. Men jeg vet at det folk som prøver å finne hele. Det ganske fett, fordi på Google Maps så kan man egentlig se hvor traséen går. Hvis man ser her, så går traséen her. Rett over, for her ender en elv, og det noe vann og litt sånn greier. Så kommer den ned sånn, så går den der, tvers gjennom elven, der er det bygd en fylling. Man ser fyllingen, og så går den ned sånn, mens nyveien den går på en måte inn og så opp da. Så det nørdete, men det ganske, altså det ikke kult, men det eller det kult at man kan finne det. Faktisk så store deler av den gamle terrasseen, det det som E6 nå. Det litt sånn rart å tenke på egentlig, fordi da kan du egentlig si det sånn at norske riksveier i Nord-Norge bygget av sovjetiske straffarbeidere, krigsfanger. Men det jo ikke noe man på en måte kan påvirke den eller andre veien egentlig. Det bare litt sånn rart å tenke på. Trettende etasje i dag da. Oi. Og hva med deg da, Stavre Tru på deg, ja? Nei, der var du, vet du. Wow. Shit, det sjekk der, det helt sånn, det sånn panorama nesten. Jeg bor her nå. Jeg gjør faktisk det. Jeg bor her nå. Jeg bor jo mer her enn noe annet sted, for jeg har jo ikke noe annet sted å bo. Jeg har ikke noen adresse engang. Jeg skal spørre etterpå om jeg kan motta post her. Shit, for en utsikt, altså. Man ser hele byen herifra. Masse aktivitet bort på Freight Yarden. Ja, det her heftig, ass. Og så det gøy sånn her, da.
Men jeg synes det så funny, ass, med sånne her bakgrunnbilder på hotellrom. For hva dette her egentlig, hva det egentlig for noe? Det et reinsdyr, og så det sånn der, sånn der som man henger opp tørrfisk, tror jeg. Og så det måke, og så det et par måker til, og en strand. Og så det en liten, det en babynonne, det det? Med en sommerfugl. Det jo helt sykt, da. Ok, jeg skal ta pakke ut litt. Få av meg, jeg klissblaut igjen, så kanskje jeg skal stikke opp og sjekke Skybar. Jeg pleier ikke å drikke alene, men det har vært godt med en øl, og hun i resepsjonen sa at Skybar var åpen, og Skybar jo to eller tre etasjer over dette igjen. Så det sånn at jeg har lyst til å gå opp og ta en øl, nesten bare for å ha vært der. Så, der du meg. Innom Narvik krigsmuseum. Så det egentlig det vel det første det vel det første museum jeg innom på turen, tror jeg. Men det liksom jo lenger nord jeg kommer nå, så jo lenger strekker det. I dag det rundt 8 timer i bil, og nå klokka snart 1:30. Så det blir jo en intens dag i dag også, og da kan jeg ikke drive med å stoppe masse. Jeg skal til Alta i dag. Men jeg har ett stopp. Det jo relatert til museum jeg akkurat var på, og det faktisk et båtvrakk. Det ligger et kvarter 20 minutter ut av Narvik sentrum. Jeg søkte det faktisk bare opp på GPS-en på Teslaen, og den kom opp der. Så jeg tror det skal være ganske lett å finne. Sånn, da jeg klar. Her sokkene mine fra Polarbanen i går. De ligger på taket i et forsøk på at de skal prøve å tørke. De fortsatt klissvåte. Jeg prøvde å tørke de inn i bilen, og jeg vet ikke. Vi får se. Jeg bare får en idé om at kanskje de tørker hvis de ligger oppe der litt. Her det bom. Da jeg på et lokeprosjekt, som det ofte blir, som vanlig. Så veldig mye rundt her jo gjæra igjen. Jeg gir meg ikke så lett, da. Jeg skal prøve å finne en vei likevel. Nå går jeg bare oppover. Jeg skal ikke opp, jeg skal nedover. Faen. Altså, jeg ikke best på noe. Jeg middels i det meste jeg gjør, men så gjør jeg mye. Men en ting jeg kanskje i hvert fall litt over middels i, det å stuke rundt sånn som det her. Det er få, der jeg faktisk kanskje best. Det få som så gode på å stuke rundt, ikke nok med å bare stuke rundt, den oppsøker stuk som det jeg hvis du ser på meg nå loker rundt oppi her det stuk og der ligger jo båten den jo mye større enn det jeg vet at den stor den jo nesten, det 120 meter lang men på bilder så ser den ofte ikke så stor ut jeg ble egentlig litt overrasket da jeg leste at den var så stor fordi på bilder jeg har sett den så ser det ikke så stor ut men det fordi at folk tar bilder av den uten å ha noen målestokk det vil si stå og liksom posere foran for eksempel det skal jo jeg selvfølgelig gjøre da prøve på hvert fall wow ja der har vi båt ja Og nå ser man jo litt mer at det size. Det her heftig, ass. En sånn merkelig måte, og så det jo et eller annet at du får den der historien, altså nå sitter jeg på historien liksom. Jeg sitter
sitter på historie nå. Det jo, men det var egentlig kult å være på det museumet først. På det museumet så nevnes jo blant annet denne båten, og nå jeg på den. Denne båten da, Georg Thiele. Tysk jager. Som var med å senke flere britiske skip blant annet inn mot Narvik da. Heisan, hvem du da? Det helt sykt mye av de små larvene her. Hvem du da? Hva skal du bli for noe? Ja, så du også. En hel gjeng. Hel gjeng med sånne små larver. Hvordan larver det her? Håper ikke det noe sykt ekkelt. Men du søt. Det som jeg spørte å tenke på at jeg vet at den båten 119 meter lang. Og det cirka 20 meter av den som over vann. Man kan jo bare se for seg hvordan det ser ut videre ned. For da fortsetter jo faktisk det skråget her 100 meter ned under vannskorpa. Og det litt sykt å tenke på. Og litt noia å tenke på også. Så nå jeg litt ferdig med å klatre rundt på krigsskip for i dag. Nå jeg på å komme meg i bilen, for nå skal jeg kjøre til Alta. Den båten heter jo Georg Thiele, og Thiele faktisk navnet på den tyske delen av slekta mi. Og oldefaren min, som heter Kurt Thiele, han var jo faktisk, og tjenestegjorde jo for tyske, eller for Wehrmacht da, og var soldat og var på Østfronten blant annet. Jeg kan jo ikke så mye om det navnet utover det, da. Så jeg kan mye at det et veldig vanlig navn eller noe, for det har ikke noe med den båten her å gjøre. Men det bare litt interessant at en del av meg heter det samme som den båten der. Da kanskje du tremenningen min, du. Eller noe sånt. Og litt mer om tyske familien og krig og sånt, det kan man lese mer om i boka mi. Så kjøp den, nå går jeg til bilen.